Jeg heter Ingvild Kirkol og sitter i helse- og omsorgskomiteen på Stortinget og representerer Arbeiderpartiet. Vi ønsker mer industrisamarbeid for kronikerne. Og det er fordi at vi ønsker å ta i bruk nye behandlingsmåter raskest mulig og gi gode medikamenter til folk som lever med sykdom hele livet. Da må vi kutte avstand mellom det som skjer i klinikken og det som skjer i legemiddelindustrien. Og det har vi tenkt å gjøre noe med når vi kommer i regjering etter valget til høsten.